Christi portare. Alleluia. Resurrexit, sicut dixit. Åpningskonferansen for Misjonen 2030 hadde som mål å svare på et spørsmål. Hva betyr egentlig misjon? Ja, det er jo det store spørsmålet vi har villet stille i dag ved lanseringen av dette her prosjektet Misjon 2030, nettopp hva ordet betyr og hva implikasjonen av ordet er. Vi har hatt veldig rike, mangfoldige foredrag, samtaler. Samtalen fortsetter nå etter at det offisielle programmet er ferdig. Hver eneste messe slutter med utropet «Ite missa est!» Og det kan tolkes som, ja, nå er mysteriet fullbrakt, misjonen begynner. Så det er en utfordring som daglig lanseres hos alle, om vi finner ut hvordan vi kan ta det litt på alvor, for at vi i oppløpet til 1000-årsjubileet for Olavs martyrdom, vi kan gi et kreativt, fruktbart bidrag til vår kirke, vårt land, og kunne gi et troverdig vitnesbyrd om hva kristendommen og hva katolsk kristendom faktisk er i all dets fylde og skjønnhet og glede. I tillegg kom foredragsholderne med praktiske råd til å drive misjon i hverdagen. Her er søster Anne-Bente Hadland med sine forslag. Man må jo først og fremst vise at man er katolikk, da. Eller vise at man tror på Gud, rett og slett. Og hvordan man gjør det, man kan markere det med et ytre tegn, men også være åpen for å snakke om tro. Ikke skygge unna for å snakke om religiøse spørsmål. Det tror jeg er veldig viktig. Og også skape møteplasser hvor man kan snakke om religion. Og folk er opptatt av det, mye mer enn de var for 20-30 år siden. Og det er nesten, ja, man kan si at det er litt stuerent å snakke om tro og også om kristendom. Som en av innlederne her fremhevet tok, at nå vet folk ingenting. Før trodde de at de visste, men nå vet de ingenting. Og det er egentlig et bedre utgangspunkt. Og alle stiller spørsmål om meningen med livet. Om retningen i livet, om håp, glede. Alle de vesentlige tingene i livet. Det har vi et svar på. Viktigheten av bønn som en forutsetning for misjon ble understrekt i foredraget til Anne Samuelsen, som ble lest av Frode Thorup. Jeg tror det er viktig på to plan. For det første så er bønn en forutsetning for misjon. Og det er ikke alle som kan gå ut og preke og bruke det talte ord, men alle kan be og sånn sett bidra til misjon. Så det er indre bønn, personlig bønn, liturgisk bønn med tidlig bønn og liknende. Og så tror jeg det er viktig å møtes på det personlige plan, altså i familien, i forhold til vennekretsen, i forhold til kollegaer. Og mange av disse som ble voksendøpt siste påskenatt. De sa jo akkurat dette, at det var det som fikk de til å begynne seg til katolisismen, det var akkurat et vitnesbyrd fra en venn, testimony of a friend. Det tror jeg er veldig viktig i denne sammenheng. Vi har kanskje vært litt for tilbakeholdende ofte. Vi skal ikke være for frampuse og skrike ut budskapet. Vi har hatt en tendens til å være litt for tilbakeholdende. Som enkelt har sagt, vi har vært i kontakt med katolikker og kanskje vært litt interessert, men vi har aldri fått det ekstra sparket som de kanskje har ønsket. Så vi må finne en mellomting der, men jeg tror de to tingene er bønn og misjon for den enkelte og det personlige møte der en er på et måte, der en er et vitnesbyrd for trua. Etter en dag med mye god næring for både kropp og sjel, kunne Pål Johannes Nes, redaktør for EWTN Norge, konstatere at prosjektet Misjon 2030 er i gang.
Vi er nå ferdig med første dagen av Trondheim Stift og Evitem sitt nye prosjekt Misjon 2030. En dag der vi har satt fokus på misjon og evangelisering i Trondheim Stift og i Norge. Et prosjekt som egentlig kom litt av seg selv, et prosjekt som i utgangspunktet ikke har hatt så veldig mye struktur og mål, men som har utviklet seg til å bli akkurat det vi håpte på, en arena der katolikker kan komme sammen og snakke om det som kanskje er det viktigste, nemlig troen på Jesus Kristus og hvordan vi kan få det lagt videre til andre.